WordPress har en forside og en bakside. Forsiden, det er websiden din, sånn den ser ut for alle besøkende. Baksiden, det er systemet til WordPress. Ved hjelp av dette systemet så kan du administrere websiden din, forandre hvordan websiden din ser ut, og påvirke hvordan systemet fungerer. Ok, la oss se på hvordan vi kan logge inn, sånn at vi kommer til baksiden. Og da må vi opp her, i URL-adressen, og så må vi lage en slash, og så skrive wp-admin, og så trykke enter. Da kommer vi til denne siden her. Det er innloggingssystemet, og da må du skrive inn brukernavnet ditt og passordet, og så kan du trykke på husk meg sånn at du slipper å gjøre det hver gang. Og så trykker du logg inn. Da kommer du til baksiden, altså kontrollpanelet til WordPress. Og det ser sånn som dette ut, og la oss bruke litt tid på å bli kjent med dette her. Det som du har øverst, det er en liten velkomstbeskjed. Her står det da, velkommen til WordPress. Vi har satt sammen noen linker for at du skal komme i gang. Ok, her er de. Men la oss lukke dette her, og begynne å se på disse tingene her. De er for øyeblikket tilgjengelig under kontrollpanel og hjem. Her har du en boks som heter akkurat nå, og den viser informasjon om innlegg, sider, kategorier og stikkord. For øyeblikket er det ett innlegg på siden vår, det er én side og én kategori og 0 stikkord. Og det viser at vi bruker temaet som heter 2012 med temaet med 6 widgeter. En veldig dårlig oversagt. Og søkemotor er blitt bedt om å ikke indeksere nettstedet enda, og det er supert. Vi har en kommentar på websiden vår, og en godkjent kommentar altså. 0 ventende og 0 useriøse. Denne informasjonen er veldig grei å ha, så den skal vi beholde. På høyre siden har du noe som heter hurtig publisering, og ved hjelp av dette panelet her så kan du hurtig begynne å skrive en post. Den synes ikke jeg er så nyttig, så den tar jeg og gjemmer, så jeg trykker på skjerminnstillinger. Det er innstillinger om denne skjermen her. Og så trykker jeg da på hurtig publisering for å fjerne den. Sånn. Og så har du noe som heter siste kladder. Den er derimot ganske nyttig. For hvis du har noen poster som er ikke publisert ennå, som ligger som kladder, så får du informasjon om det her. Så den beholder vi. WordPress-blogg inneholder nyheter om WordPress. Ikke så interessant. Skjerminnstillinger, WordPress-blogg for å fjerne den. Og andre WordPress-nyheter, ikke så interessant. Fjerner den. Og så har du siste kommentarer, ok? Kjempegrei å ha tilgang til, og den skal jeg ta og flytte hele veien opp, og skal vi se, under siste kladder. Innkommende lenker, den viser da, hvis Google finner ut at noen linker til din side, så kommer det opp her. Men den fungerer litt dårlig, så derfor skal jeg ta og fjerne den også. Og så har du den siste tingen, utvidelser, det viser deg forskjellige WordPress-utvidelser som du kan installere. Den skal vi også fjerne, sånn at vi får et litt ryddig kontrollpanel. Sånn. Og da har vi et veldig ryddig og informativt kontrollpanel. Og nå skal vi bruke litt tid på å bli kjent med hvordan denne menyen her fungerer. Ved hjelp av menyen på venstre side, så kan du navigere rundt i baksiden. Ok? På toppen så har du en hovedkategori som heter kontrollpanel. For øyeblikket ser vi på siden hjem. Hvis jeg trykker på oppdateringer så vil vi ta til en annen side som inneholder informasjon om WordPress-oppdateringer, om noen av utvidelsene dine kan oppdateres og om temaet ditt kan oppdateres. Så har du et par hovedkategorier her. I hver hovedkategori er det et par underkategorier. Innlegg inneholder da muligheten til å lage nye blogginnlegg. Og da kan du velge å se alle innlegg, lage et nytt, jobbe med kategorier eller stikkord. Hvis du trykker her, så blir du tatt til siden, den øverste siden, og så åpnes opp alle de forskjellige mulighetene under her. Media, det inneholder da muligheten til å jobbe med de forskjellige tingene som blitt lastet opp til din side. Og da kan du besøke biblioteket, eller legge til ny. Og hva tror du skjer hvis jeg trykker her? Da forsvinner denne her, denne lukkes, og denne åpnes, og du får alle mulighetene som ligger inne i hovedkategorien media. Sider, alle sider, legg til ny, samme, trykker på den, går til den øverste siden, og så har du alle sider og muligheten til å legge til ny. Og mange av de tingene du finner i menyen, finner du også i siden. Sånn at her har du legg til ny, og der har du legg til ny. Så har du kommentarer, og her har du ingen underkategorier, så her er du nødt til å trykke på den. Og så får du en liste over alle kommentarer. Og så kommer det en liten strek her som indikerer at nå forlater vi på en måte dette området her, og beveger oss videre til litt mer avanserte innstillinger om selve systemet. Her får du muligheten til å legge til ting til websiden, og her får du muligheten til å forandre litt hvordan systemet fungerer. Utseende, jeg trykker på den. Da går vi til temaer. Får du muligheten til å forandre hvordan WordPress ser ut. Muligheten til å legge til det som heter widgets. Forandre menyen, forandre sidetopp, forandre bakgrunn, eller redigere for eksempel et tema. Utvidelser. En oversikt over installerte utvidelser, legge til ny, og muligheten til å redigere noen av de eksisterende utvidelsene du har lagt til. Brukere, en liste over alle brukere, muligheten til å legge til ny, og din profil. Og så har du verktøy. Tilgjengelig verktøy, muligheten til å importere og eksportere WordPress, og så til slutt har du innstillinger her. Generelt skriving, lesing, diskusjon, medie og permalenker. Alt dette her skal vi bli bedre kjent med. Det aller siste jeg kan vise deg er muligheten til å trekke sammen menyen hvis du ønsker mer plass. Sånn som det, og sånn som det. Og det er slutten på denne videoen her, da kan vi fortsette i neste video, da skal vi bli kjent med denne saken her. Vi ses i neste video.